Det at vi har hatt disse 3 dagene, det er også Gud velbehagelig at vi som Guds folk samler oss. Jeg ser når jeg møter både Sverige og Danmark og Norge over hele landet, inn i de mange konfesjoner, også her på Færøyene, så opplever vi at det kommer folk fra alle båtlag. Så Bibelen, Israel, profetordet, det vekker interesse i alle båtlag. Og det er også et tegn. Jeg sa til Unni, vi satt og spiste her en dag, hjemme der vi bor i Norge, og så sier jeg, se ut. Og vet du hva vi så? Store fugleflokker som samlet seg. Og hvorfor samler fuglene seg? Jo, for det at nå skal de bort ifra det kalde nord, der i Norge. Nå kommer høsten, og Gud har lagt det ned i fugleinstinktet. Nå må vi fly. Og så vet du, hvis de skulle fly en og en, så vil de mislykkes. Men de samler seg i store flokker. Og de store gjestene, når de flyr, så er vi klar over at de heier på hverandre. En flyr i front, og så når den blir trøtt, så senker han litt bak, og så er det en ny en som kommer. Og det er noe av det som er styrken i fellesskapet. Så når vi har vært samlet disse dagene her, så har vi gledet oss over, og flott det, når vi kommer sammen fra de forskjellige menigheter. Så vi er ikke konkurrenter, vi jobber for det samme. Og jeg pleier å si det er mye bedre å ha 50 fiskebåter enn 1, men det er samme rederi. Hørte du det? Vi hører til det samme rederi, og det er det som er veldig, veldig flott. Jeg vil takke veldig flott for meg og min kjære fru. Vi har hatt det så greit på alle måter. Godt stell, og vi har jo hatt gleden av å bli veldig godt kjent med Jeffrey og Morid gjennom årene, og de har også besøkt oss i Norge. For å være litt personlig, når det gjelder Unni og meg, vi har 4 barn, vi har svigerbarn, og vi har 10 børnebørn, som dere sier. 9 av de er drenger, gutter, og så har vi bare ei pige. Og hun har det veldig godt, skal jeg si det. Og det som er fint, er det at alle sammen de er med på himmelveien og hører Jesus til. Det er vårt store takkemne hver eneste dag. Første gangen jeg reiste ut for å være med en eldre forkynner og ha møter, så hadde vi møter en hel uke. Og etter den uken så skulle vi reise hjem. Og det var mandag morgen, og vi skulle reise ved til vårt. Og så sier han, du kan bli en god predikant, sa han. Og jeg tenkte, ja, det kan være. Jeg hadde jo bare vitnet enkelt. Noe kunne ha blitt godt. Så sier jeg, men hvorfor sier du det, at jeg kan bli en god predikant? Du har alle egenskapene, sa han. Du sover godt, og du spiser godt. Så det og det har jeg fortsatt med. Jeg har gjort hele livet. Så det er viktig når du skal være predikant. En god venn av meg, han er offiser i Frelsesarmeen. Han fortalte når han gikk på krigsskolen, det er jo bibelskolen deres, hvor de går og utdanner seg. Så sa han vi hadde hatt et semester, og så sier læreren på bibelskolen at nå skal dere ut og besøke menighetene, korpsene. Og så ga han beskjed, det kan være at det kan stoppe opp for dere, at det plutselig blir jernteppe. Men da skal dere ta og repetere det du sa sist, så hender det at du kommer på sporet. Og denne unge kadetten som han var da, bare rundt 19 år, han sto fremodig og han talte om at Jesus skal komme igjen. Og så sa han, Jesus sa, etter 10 minutter, Jesus sa, jeg kommer snart. Og så ble det helt svart. Og så prøvde han en gang til, jeg kommer snart, sa han. Nei, det kom ikke tilbake. Og så tok han litt sats, og så ropte han ut, jeg kommer snart. Og så var det en sånn løs talerstol, og den puffet han over, så han ramlet
ned så lang han var, både han og talerstolen. Og rett foran en stor, mektig dame på første benk. Og så sa han, unnskyld, unnskyld. Så sa hun, nei, sa hun. Du advarte meg 3 ganger. Jeg trodde ingenting på det, sa hun. Men hadde jeg visst du kom så fort, da hadde jeg flyttet på meg, sa han. Ja, sånn er det å være predikant. Du kan oppleve litt av hvert, skal jeg si deg. Vi skal løfte fram. Får du fram plansjen, Teitur? Der har vi han. Veldig bra. Jeg reiser jo for det norske ordet Israel. Det er tverrkirkelig. Så da reiser jeg over hele landet i Norge, og som sagt en del utenlandsår. Og vi har et motto, evangeliet til jødene, og profetordet til menighetene. I Norge er det mange Israel-organisasjoner, men vi i det norske ordet Israel, vi er veldig tydelige på at jødene trenger evangeliet. Og det er viktig også å løfte fram den siden. Vi skal løfte fram en side i kveld som ikke så ofte er løftet fram. Og det vi skal løfte fram er det framtiden, den tilhører Kristus. Vi slår opp på Bibelen i Hebreerbrevet. Hebreerbrevet, det 11. kapittel. Og der leser vi fra Hebreerbrevet 11 og fra vers 13. I tro døde alle disse, uten at de hadde oppnådd det som var lovt. Men de hadde sett det langt bort og hilste det, og bekjent at de var fremmede og utlendinger på jorden. For de som sier slikt, gir derved til kjenne at de søker et fedreland. Hvis det var landet de dro ut fra, de tenkte på, så hadde de hatt tid til å vende tilbake. Og så kommer det. Men nå er det bedre land de lengter etter, det himmelske. Derfor skammer ikke Gud seg over dem ved å bli kalt deres Gud, for han har gjort en stad ferdig til dem. Så går vi til kapittel 12, her i Hebreerbrevet, og leser fra vers 25. Se til at dere ikke avviser han som taler, for unnslapp ikke de som avviste ham som talte på jorden, hvor meget mindre skal da vi unnslippe om vi vender oss fra ham som taler fra himmelen. Hans røst rystet den gang jorden, men når han lovet og sagt, enda en gang vil jeg ryste, ikke bare jorden, men også himmelen. Men dette ordet enda en gang gir til kjenne at de ting som rystes skal bli tatt bort, for de er jo skapte ting, og så skal det som ikke kan rokkes bli stående. Da vi altså får et rike som ikke kan rystes, så la oss være takknemlige. Derved tjener Gud til hans behag med blygsel og ærefrykt, for vår Gud er en fortærende ild. Så ber vi, Herre, om din nåde. Vi ber om din visdom, og vi ber Jesus om din ånds åpenbaring over ordet. Velsign den enkelte som er kommet inn med mye nåde, Herre, og la det som skal løftes fram få gå fra hjertet, og la det nå hjertet. Amen. Når vi i dag ser på verdenssituasjonen, så er den mørk. Bibelen sier at denne verden, den ligger i det onde. Og det er viktig å være klar over at det er mørkets fyrste som i dag preger denne vår jord på svært mange områder. Og det er en mektig åndskamp som utspiller seg i dag rett for våre øyne. Og kampen i dag, den står om ditt og min liv. Og det er et evig liv vi snakker om, som det er snakk om i dag. Djevelen, han er kommet for å stjele, myrde og ødelegge. Men midt i den destruktive tiden, så hvis jeg bare hadde tenkt på, når jeg ser uroen i folkehavet, ser alt det negative og det destruktive, som jeg sier, da hadde verden og fremtiden virket veldig mørk. Men jeg vil si til deg, det er Herren som får det siste ordet.
Framtiden tilhører Kristus. Og Gud har ikke gitt deg og meg som er frelst, og sin menighet, en ånd av motløshet, men han kommer til oss med kraft, med kjærlighet og med sindighetsånd, så vi kan stå og være djerv og seirende i denne tid. Alle som sitter her inne i denne møtesalen i kveld, du er evighetsvandrer. Gud har lagt evigheten ned i hver eneste en som er her inne i denne ettermiddagsstund. Og det er da vi alle blir stilt for valg. Vi må ta et valg. Velger vi livet, velger vi Jesus, så velger du han som er veien, sannheten og livet. Velger du å følge denne verdens Gud, så går det nedover, og det blir dødens vei. Derfor vil jeg understreke for deg innledningsvis, i denne kveldsstund så begynner resten av ditt og mitt liv. Vi reiser gjennom dette livet en gang. Vi har ingen retur med lett. Slik du vil dø, slik må du leve. Det er en himmel å vinne, det er en fortapelse å unnfly. Bibelen er en historisk bok, en profetisk bok og en åndelig bok. Og vi sier at skapelsesberetningen er lineær. Hva betyr det? Det betyr det har vært en begynnelse. Han er alfa, men det er også en avslutning hvor han er omega. Og vi er på vei i dag mot en avslutning. Vi vet det har vært en begynnelse. Det taler Bibelen veldig tydelig om. Og vi er på vei mot en avslutning. Og tegnene forteller, og tegnene er mange. Vi skal komme inn på noen av de etter hvert. Så når du ser denne plansjen, så står det til overskrift. Skal vi se. Da står her til overskrift, de siste dager og endens tid. Når tid begynte de siste dager? De siste dager begynte her, når Jesus kom første gang til vår jord. Det var begynnelsen til de siste dager. Og vi i dag er kommet til en avslutning av de siste dager. Jesus skal komme igjen. Og da er det Bibelen beskriver at denne tiden og alle tegnene som ligger foran, de er meget tydelige. Når det gjelder denne tiden som vi lever i dag, Jesus skal komme igjen, så har vi disse forskjellige dagene. Kristi dag, det er den dagen han skal hente menigheten, hente brudeskaren. Og den dagen er en hemmelighet. Dag og time kan vi ikke si. Men Jesus har gitt oss tegn, sånn at vi skal være klar over, når han får vink fra sin far, så går han veien om paradis, og så henter han de hens over det, og så skal vi sammen med de løftes i skyer opp i luften for å møte Herren. Når Bibelen beskriver i 1. Tessalonikerbrev, i det 4. kapittel, så sier han, for Herren selv skal komme ned fra himmelen, med et bydende rop og med overenglens røst og med Guds basun, og de døde i Kristus skal først oppstå. Derefter skal vi som lever, som er blitt tilbake, sammen med dem rykkes opp i skyer, opp i luften for å møte Herren. Og så står det trøst av hverandre med disse ord. Når du går til Lukas, til 17. kapittel, vers 24, så sier han, for liksom lynet, når det blinker, lyser fra himmelbryn til himmelbryn, slik skal menneskesønnens komme være. Framtiden, venner, den tilhører Kristus. For den som er frelst, er du ikke på vei mot en undergang. Du er på vei mot en herlig overgang. Når du leser det siste kapitlet i Bibelen, i Johannes åpenbaring, så understreker han der i vers 7 og i vers 12, se, jeg kommer snart. Det kan også oversettes med, se, jeg kommer i hast. Og det kan også oversettes med, se, jeg kommer i et nu. Dag og time, det vet vi ikke. Vi har ikke noe konkret bevis
på at Jesus skal komme igjen i høst. Dag og time vet vi ikke. Men vi helt uvitende når han skal komme igjen? Nei, vi ikke det. Jeg skal komme litt mer inn på det og gi deg litt facts. Men hva skal skje når basunen lyder? Sjofaren kjenner vi som har vært i Israel. Basunhøytiden, det 7 interessante høytider. Det 4 der på våren, og det 3 på høsten. Og en av disse basunhøytiden. Den høytiden handler om bortrykkelsen. Når Jesus selv skal komme og hente sin brud til bryllupsfesten som venter i himmelen. Og vi inne i en tid hvor de store endetidsbegivenhetene tegner seg tydelig, og Jesus skal komme igjen, og basunen skal lyde. Nå skal jeg gi deg 10 konkrete tegn som viser hvor vi står hen i dag i endetidsbildet før Jesus kommer igjen. Et av de store tegnene, det Israels gjenopprettelse. Det jo et mektig tegn. At staten Israel ble gjenopprettet for over 77 år siden. Det var ingen som hadde tro på det. Det var ingen som kunne drømme om at dette landet skulle gjenoppstå. Mange hadde drømt om det, og mange hadde sagt at jo, det kommer nok til å skje, men vi vet ikke når. Og så plutselig så beskriver Jesaja 66, kommer et land til verden på en dag. Og med det samme har hun født sine sønner. Det skjedde så plutselig at FN gikk inn for i november i 1947, og Israel selv tørte ikke proklamere staten. De ventet et halvt år til den 14. mai før de proklamerte. Og som jeg nevnte, det at staten Israel ble gjenoppreist og gjenoppstod, et av de store profetiske tegn i Bibelen, som det ikke går an å benekte. Det andre tegnet det at jødene vender hjem. Vi opplever i dag over hele verden at jøder vender tilbake til Israel. Og vet du hva? I dag det vendt jøder tilbake fra over 100, et sted med nærmere 140 nasjoner i verden. Hvilket annet land kan vise til maken? Det finnes ikke. Hva det Gud bruker for noe? Han bruker fiskerne. Jeg vokste opp ut ved kysten, den på Sørlandet i Norge. Jeg har vært med og fisket. Vi har satt ut garn, og vi har satt ut liner. Og det å fiske, det en mild form for jakt. Men når ikke det går an å lokke jødene tilbake som fiskere, så bruker han jegerne. Og jegerne et bilde på antisemittismen. I dag ser vi over hele verden hvordan det en antiholdning til Israel, en antisemittisme som mangler sidestykke i verdenshistorien. Men hør du som samlet nå i kveld, det helt etter hva Bibelen beskriver. Så det utrolige hatet i dag mot jødene over hele verden, det jegerne som Gud bruker, og Gud tillater dette for å jage de tilbake til løfteslandet. Det tredje tegnet, det Jerusalem. Og hva det han sier i Zakaria, det 12. kapittel? Der står der i vers 1, «Se jeg, sier Gud, jeg skal gjøre Jerusalem til en løftesten for nasjonene». Ser vi det? Det neste som ligger foran nå kommer til å bli et utrolig press mot Jerusalem. At de vil dele Jerusalem. Men hør, Jerusalem skal ikke deles. Gud har satt sitt stempel på denne byen. Mye kunne vi ha sagt omkring denne byen. Vi har nevnt noe i tidligere møter. Men det at hele verden interessert i å dele denne byen, hva sier han videre der i Zakaria i det 3. kapittel? De som løfter på denne byen og vil dele den, kommer til å rive seg selv i stykker.
Det er det som kommer til å skje. Det neste tegnet, den veldige internasjonale kommunikasjonen. Det er jo helt utrolig å være vitne til når du tenker på at i dag er verden én. Og når han beskriver det i Åpenbaringsboken 11 om disse to vitnene som sto der og vitnet og døde, og etter 3 dager så ble de levende, og hele verden kunne se det. Et mektig vitnesbyrd. Det neste tegnet, kunnskapen skal bli stor. Aldri har vi sett en sånn kunnskapseksplosjon som det vi opplever i dag. Jeg husker veldig godt i 1968, 68. Hva skjedde da? Da gikk det første mennesket som var en personlig kristen, Neil Armstrong, han gikk på månen. Og når Neil Armstrong gikk på månen og tok de første skrittene, så sa han, et lite skritt for mennesket, et stort for menneskeheten. Og Neil Armstrong, som jeg sa var en kristen, vet du hva han gjorde? Han siterte Salme 5. Når jeg ser din himmel, månen og stjernene som du har skapt, hva er det et menneske at du kommer ham i hu? Vet du hva? 100 år før, da ble Abraham Lincoln skutt i Amerika. Og disse 100 årene før, i 1860, når Abraham Lincoln ble skutt, så gikk det nesten 3 uker før vi hørte det i Europa og Norge. Jeg vet ikke når tid de hørte det på Færøyene. Men skal du høre, i 1968, hjemme hadde ikke vi TV. For min far sa det var synd å ha TV. Og jeg sa det var synd vi ikke hadde TV. Så jeg og min far, vi var helt uenige der. Men jeg satt klistret til radioen og lytte til når korrespondenten fra Amerika fortalte nå lander mennesket og denne kapselen på månen. Og det var en veldig begivenhet. Men kunnskapen skal bli stor. I dag har vi fått noe som revolusjonerer hele kunnskapen, og det heter kunstig intelligens. Er du klar over at kunstig intelligens blir et mektig redskap for Antikrist? Det blir et redskap han kommer til å utnytte til fulle. Og i dag er de kommet så langt når det gjelder kunstig intelligens, at en av disse som var med og sto bak dette, han hoppet av for 3 år siden. For vet du hva han sa? Det vi trodde vi skulle bruke 20-25 år på, det har vi brukt 2-3 år på. Jeg tør ikke være med lenger. Dette, sa han, i feile hender vil få katastrofale følger. Både Kina og Russland og Amerika er så interessert å få bli ledende på kunstig intelligens. Så opplever vi Bibelen beskriver tider med forførelse og forfølgelser. Hva er den største forførelsen i dag i verden? Den heter islam. Og hvordan kan jeg si det? Islam er en religion som fornekter Jesus som Guds sønn. Og vet du hva Bibelen sier i Johannes brev? Det er antikristens ånd, sier han. Og vi ser denne religionen begynne med forførelse, og denne ender opp med forfølgelse. Og vi ser veldig tydelig dette i Norge, hva som skjer. Og derfor vil jeg si til deg, jeg har ingenting imot muslimer. Det er flotte mennesker som vi skal elske med Jesu kjærlighet. Men religionen, når vi ser det militante islam, hva det gjør av ødeleggelser over verden. Så taler Bibelen om krig og opprør, hunger, pest og jordskjelv i Matteus 24. Alt dette, sier han, er begynnelsen til veene. Og så beskriver han videre i neste tegnet Noas tid og Lots tid. Da kommer han inn på det etiske og moralske forfall. Og jeg må jo si det er tragisk hva vi opplever i Norge. At den ene søndagen så står prestene fram og så sier det er greit, Gud skapte til Adam og Even. Men i min bibel så står det han skapte til Adam og Eva.
Men hva er dette for noe? Det er det etiske og moralske forfall. Så har vi et annet tegn som heter klima og miljø. Det er denne verdens gud og religion. Men så har vi et herlig tegn og et mektig tegn som er evangeliseringens tegn, hvor evangeliet går fram i dag over hele verden på en måte som vi aldri før har vært vitne til. Og tenk, på grunn av alle satellittene som er der oppe i verdensrommet, så går det an å sende møter ifra Færøyene. Det er jo et under. Alle disse øyene her ute i havet, så kan du sende evangeliet og navnet Jesus. Det tar 2 sekunder å sende det rundt hele jorda. Nå skulle du ha sagt halleluja, skulle du ha sagt. Det er jo fantastisk. Aldri har så mange blitt vunnet for evangeliet som i dag. Jeg har vært i Kina. Er du klar over i Kina går evangeliet fram på en enorm måte i løpet av noen få år. Til så regner de med 0,5 milliard kinesere. Og da snakker vi om brennende kinesere. Jeg har vært i Kina som sagt og hatt møter og undervist på bibelskoler. Og jeg ble nesten så beskjemmet når jeg var på en av disse bibelskolene med nærmere 100 elever. Så spurte jeg, kjenner dere noe til tilbake til Jerusalem? Da lyste de opp, alle var med. Så sier de, og dette er en 10-15 år siden, så sier de, er du klar over, pastor Gordon, her i Kina er vi over 100 000 brennende evangelister som skal bringe evangeliet gjennom Silkeveien, de vanskelige landene for evangeliet, tilbake til Jerusalem. Det begynte i Jerusalem, og det skal avsluttes i Jerusalem. Og så vil jeg si til deg, det siste som står der, de store endetidsbegivenhetene, de er knyttet til Midtøsten og Israel. Og det ser vi i hva som skjer. Det er en herlighet som skal åpenbares på oss. Og hvis du går til Romerbrevet, så står det noe meget interessant i Romerbrevet, i det 8. kapittel og vers 19. Skapningen venter og lengter etter at Guds barn skal bli åpenbart. Hør, hvem er skapningen? Det er naturen. Nå kommer høsten. Og jeg beklager at ikke Gud har velsignet der på Færøyene med masse trær. Men det har mye annet godt. Det er i hvert fall grønt og flott her. Men skal du høre. I Norge, hva opplever vi i Norge? Vi opplever våren som er flott. Nå er vi, sommeren har vært veldig bra. Nå er vi gått inn i høsten, og vi ser trærne, de begynner å gulne. Bladene, som har vært grønne og fine, de begynner å gulne. Og vet du hva det står? Skapningen venter og lengter etter Guds barn skal åpenbares. Tenk på det. Skapningen ble ikke lagt under forgjengelighet godvillig. Så når høsten kommer, så sukker naturen. Tenker den, skal vi igjen avkledes? Og så kommer det en vinter, men så kommer det på ny en vår. Så møter du i vers 23, ja, ikke bare det, men også vi som har fått ånden som førstegrøde. Også vi sukker med oss selv, mens vi lengter etter vårt barnekår, vårt legemes forløsning. Og nå må du høre godt etter. Du og meg, vi blir eldre. Og når alderen kommer, så kommer rynkene. Og så kommer de grå hårene. Og jo eldre du blir, jo mer lut kommer. Det hører med, for det at denne kroppen, den brytes ned. Er du klar over at vi lengter etter vårt barnekår, vårt legemes forløsning? Denne kroppen, det er ikke den vi skal få en herliggjort kropp den dagen Jesus kommer og henter oss. Og så sier han for det tredje i vers 25, men dersom vi håper på det vi ser, da lengter vi etter det med tålmodighet. Og her kommer også ånden oss til hjelp i vår skrøpelighet,
for vi vet ikke hva vi skal be om, slik som vi burde det. Men ånden selv går i forbønn for oss med sukk som ikke rommes i ord. Og jeg sier halleluja. Derfor vil jeg si til deg, basunen skal lyde. Og når vi leser i 1. Korinterne 15, der beskriver han om basunen som skal lyde. Og så er det mange som blander basunen i Åpenbaringsboken 9 og 11. Der står det om de 7 basuner. Men i 1. Korinterne 15 og i 1. Tessalonikerbrev 4, de 2 de hører nøye sammen. Men i åpenbar, for det er frelsende basuner. Men de andre basunene i Åpenbaringsboken 8 og 9, det er domsbasuner. Og det er viktig at du er klar over. Derfor står det så fint: for Herren selv skal komme ned fra himmelen med et bydende rop, med overenglens røst og med Guds basun. Og de døde i Kristus skal først oppstå. Deretter skal vi som lever, som er blitt tilbake, sammen med dem rykkes opp i luften for å møte Herren. Og så skal vi alltid være sammen med Herren. Tenk for en dag. Hør, alle de døde som er død i troen på Jesus Kristus, hvor er det de er henne? Da er det viktig at du er klar over, når det gjelder de som er død i troen, de er i paradis. De er i paradis. Det er et venteværelse til selve himmelen. Og derfor er det mange som mener vi skal gjennom trengselen. Men Tessalonikerbrevet sier vi skal vente på hans sønn fra himmelene. Han som Gud reiste opp fra de døde. Jesus, han som frir oss ifra vreden som kommer. Så vi lever i en forventning. Vi har vårt hjemland i himmelen. Derfra venter vi også den her Jesus Kristus som frelser. Og så taler han om hvordan vi venter på det salige håp, åpenbaringen av den store Guds overfrelser, Jesu Kristi herlighet. Da vil jeg si til deg, den dagen Jesus kommer igjen og henter brudeskaren, hva kommer til å skje? Vil da bli folk frelst i trengselstiden? Ja, da vil det. Da må jeg lese for deg fra Åpenbaringsboken, det 7. kapittel. Og der i Åpenbaringsboken, det 7. kapittel, så beskriver han veldig interessant og veldig tydelig, og legg merke til hva det står, Åpenbaringsboken 7. Og der står det fra vers 9, deretter så jeg se en stor skare som ingen kunne telle, av alle folkeslag og stammer, folk og tungemål. De sto for troner for lemmer, kledd i lange hvite kjortler og med palmegrener i sine hender. Og så sier en av de eldste i vers 13, disse som er kledd i de lange hvite kjortler, hvem er de, og hvor er de kommet fra? Jeg sa til ham, Herre, du vet det, og han sa til meg, dette er de som kommer ut av den store trengsel. De har tvettet sine kjortler og gjort dem hvite i lammets blod. Hvem er denne store skaren? Jeg tror det er bønnebarn. Jeg tror det er frafallende. Jeg tror det er alle de som ikke vil legge seg under det antikristelige system og ta dyrets merke. Og da er det viktig at du er klar over, når det gjelder denne tiden som ligger foran, så er det ingen tid å tape. Det er tid nå til å forstå vi lever i høyprofetiske tider. Da kommer en ny himmel, og da kommer en ny jord, som vår Herre og Frelser er skaper til. Og derfor sa Jesus så fint i Johannes 14, jeg går selv bort for å berede sted. Og når det er ferdig, kommer jeg selv igjen for å ta dere til meg. Vi har et presteektepar, prest i den norske kirke. Et flott ektepar. Har tjent i Guds rike i mange år. Begge barna på 20 og 21 år, gutt og jente, de studerte i Oslo. Og så var det lille julaften. De sitter i bilen,
og er på vei tilbake til Vestlandet, til mor og far, hvor far var prest. Og når en time før de er hjemme, så kjører de langs en fjord. Og denne fjorden, den var veldig dypt ned til vannet. I en av svingene er det glatt, og bilen skjener rett ut, og den stuper ned 30 meter, og disse to barna, 20 og 21 år, de drukner. Hvilken fortvilelse! Det som var trøsten for mor og far, var det at denne sønnen og denne datteren, de hørte Jesus til, og var klar i troen på Jesus. Men, det er det som er poenget, etter den hendelsen, hvor sorgen var enorm, far som prest, han måtte ta en permisjon, han orket ikke, alt var tungt og vanskelig, og så sier denne presten, etter denne sorgen vi har gått igjennom, så har jeg gått igjennom alt jeg kan finne om hjemlandet, om himmelen og det som ligger foran. Jeg har lest, jeg har studert alt jeg kan komme over. Nå har vi disse to barna våre som det var så tungt å miste. De skulle studere medisin begge to og hadde fremtiden foran seg. Og så ble deres dager bare 20-21 år. Men, sa han, jo mer jeg leser om himmelen, jo mer jeg leser om det som ligger foran, jo mer stunder etter den dagen. Jeg først og fremst skal møte Jesus, men du hvor jeg ser fram til å møte vår sønn og datter igjen. Johannes' åpenbaring, det kaller vi for Bibelens krone. Det danner høydepunktet i den profetiske åpenbaring. Det er som lyskastere når du leser Johannes' åpenbaring som peker mot fremtiden og de mange opplevelser som ligger foran oss, vi som hører Herren til. Og derfor er jeg så takknemlig for, når det gjelder Bibelen, så kan du sammenligne Bibelen med en sirkel. Den begynner der. Og tid er den sirkelen sluttet når den kommer opp der den begynte. De to første kapitlene i første Mosebok forteller om mennesker når de levde i den lykkelige tilværelsen i det første paradis. De to siste kapitlene i Johannes' åpenbaring forteller om det gjenvunne paradis og herligheten som venter oss. Det tredje kapittel i første Mosebok, det taler om slangen som Gud driver ut ifra hagen etter han har forført mennesker. Men det tredje siste kapittel i Johannes' åpenbaring, det forteller når Gud tar tak i den gamle slangen, djevelen, og han sender ned i ildsjøen, og hans ende er der for tid og evighet. Så den lange beretningen fra første Mosebok til Johannes' åpenbaring, det er historien om menneskets vei tilbake til Gud og paradis. Derfor vil jeg si til deg, Bibelen begynner her på jorden, men den ender i himmelen. Mennesket tapte et jordisk paradis, men når du tror på Jesus og har tatt imot han, så venter der en himmel, ja, et himmelsk paradis. Jeg blir så velsignet, jeg får lyst til å rope halleluja. Amen. Vi hadde en prest nede ved Grimstad, han ropte så mye halleluja. Han også skulle ha besøk av biskopen. Og så sa formannen i menighetsrådet, kan du klare å tie stille, sa han. Ikke si noe om halleluja. Kan du love med det? Nei, det kan jeg ikke love, sa han. Og han skulle åpne bispevisitasjen. Og så hadde han bestemt seg for, han las en av salmene som begynner med halleluja. Og den slutter med halleluja. Og så sa han, og nå roper jeg halleluja, sa han. Det er herlig med sånne mennesker. Amen. Himmelen i stedet for milliarder av mennesker. Der er englene, der er serafene, der er kjerubene. Og vet du hva? Der
skal også jeg få være med. Min farfar var en gudbenådet vekkelsespredikant nede på Sørlandet i Norge. Han stod i mye vekkelser, store vekkelser. Og jeg husker min farfar, han lå der 88 år gammel på sykehuset. Og han lå i en døs, og så hadde han sagt, send bud på Gordon. Og mine far og hans søsken, de var samlet rundt senga. Og min farfar, han lå i en eneste døs. Og så kommer jeg inn, og så sier tante til han, nå barnebarnet ditt her, nå Gordon her. Og jeg var forkynner da jeg reiste, og han var veldig begeistret for det at jeg førte arven videre. Og når han får greie på at jeg stod der i sykerommet, så slo han opp øynene. Og så tok han fatt i en tau som var festet til senga, og så dro han seg opp, og så kikket han på meg, og så gjorde han sånn. Gordon, sa han, hold fast på det du har, og det du har fått, så ingen må ta din krone. Og så ramlet han tilbake, og så gikk han over grensen. For et hellig øyeblikk. Jeg har aldri glemt farfars pekefinger, og den sterke oppfordringen, Gordon, hold fast på det du har, så ingen må ta din krone. Derfor er det viktig å være klar over, slik du vil dø, som jeg nevnte innledningsvis, slik må du leve. Alle livets veier fører til graven, og bak død og grav, så venter der en salig tilværelse. Vet du hva? Før Golgata var det 2 avdelinger i dødsriket. I den ene avdelingen, der var Abrahams avdeling. Alle de som var død i den gamle pakt. Ja, hvordan ble folk frelst i den gamle pakt? De ble frelst sånn som du og meg gjør nå. De ble frelst ved tro. Men de måtte se årtusener fram på det som skulle skje på korset. Derfor står det om Abraham. Han så min dag og trodde. Hvordan blir vi frelst i dag? Vi blir frelst ved å se 2000 år tilbake på det som skjedde på Golgata kors. Og så tror vi det. Og så blir det tilregnet oss Jesu rettferdighet. Halleluja. Derfor vil jeg understreke for deg, når Jesus ropte ut på Golgata kors, det fullbrakt, og han oppgav ånden, så gikk han ved sin ånd ned i dødsriket. Der tok han nøklene som djevelen hadde til døden og dødsriket. For før Golgata var det fryktelig å dø. Men etter Golgata, når Jesus tar nøklene ifra djevelen til døden og dødsriket, så går han bort i Abrahams avdeling, og så låser han opp. Og den første som fikk mere med i seierstoget, det var røveren på korset som ba om en tanke, og han fikk være den første som krysset linja inn i paradis. Halleluja. Derfor, når et menneske legger vandringsstaven ned og dør, så ikke døden det siste, men det en herlig oppstandelse. Du flytter over denne tilværelsen, og så flytter du inn i en herlighet som vanskelig å beskrive. Og noe av dette det du leser om i Åpenbaringsboken 21 og 22. Det meget interessant når vi leser om det som ligger foran. Og derfor vil jeg si til deg, når det gjelder evigheten, den tidløs. Det går ikke an å fatte evigheten, den tidløs. Derfor vil jeg understreke for deg, i Åpenbaringsboken 21 så sier han, og se, og jeg så en ny himmel og en ny jord, for den første himmel og den første jord var veket bort, og havet ikke mer. Havet taler om et skille. Og så beskriver han det nye Jerusalem, stiger ned ut av himmelen fra Gud. Og så sier han videre, han skal tørke bort hver tåre for deres øyne. Døden skal ikke være mer, ikke sorg, ikke skrik, ikke pine skal være mer, for de første ting veket bort.
Og han som satt på tronen sa, se, jeg gjør alle ting nye. Og det er Bibelens siste skapelsesord. Skriv, se, jeg gjør alle ting nye. Det var en kjent vitenskapsmann, han var agnostiker. Han ble spurt, hva skal til for å lage en himmel ut ifra et vitenskapelig synsvinkel? Vet du hva han svarte? Det må være et sted uten sykdom. Et sted uten nød, et sted uten smerte, et sted uten sorg, et sted uten død. Det stemmer med de 4 første versene i Åpenbaringsboken 21. Så Guds frelsesplan, det er nye himler og en ny jord. Det er ofte det når noen dør, så sier vi, ja, nå er hun borte. Nå er han borte. Men hør, den som er frelst, blir ikke borte. Han flytter hjem. Til det hjemmet du er bestemt til. Og nå vet du, mange som sitter her i denne kveldsstunden, har nådd. Er du 70 år, så er det støvesår. Er du kommet opp i 40, ja, så er det meget styrke. Og er du kommet over 40 år, da er det ekstra nåde. Hør, min oldefar ble 103 år gammel. Jeg har ikke noe drøm om å bli så gammel. Men hvorfor ble han så gammel? Fordi han gikk en 16 mil 2 ganger i uka og handlet med dyr. Derfor ble han gammel. Sønnen hans, som er min farfar, han var forkynner. Men min oldefar ville ikke ha noe med Gud å gjøre. Han levde ufrelst i 102 år. Da ble han syk. Og han ble liggende i senga. Da fikk min farfar be til Gud for han. Og så levde han 1 år, og det året han levde, så lå han og gråt. Tenk, 102 år. Forspilt. Ufrelst. Jeg skulle jo ha søkt Gud og hørt på sønnen min. Men han levde altså. Men det som var godt, var det at han vendte seg til Herren og ble frelst. Vi kunne ha løftet fram mange ting når det gjelder portene og staden og alt den herlighet som ligger foran. Jeg vil bare understreke for deg, det er tid nå å sørge for å få din sak i orden. Det er en himmel å vinne. Det er en fortapelse å unnfly. I himmelen blir det ingen språkvansker. Vi hadde et stort stevne i Saronsdal gjennom årene. Og så var det en eldre dame som var der på stevnet, så hørte hun det gikk på fransk, og det gikk på kongolesisk, og det gikk på engelsk, og lingala. Og det blir godt når vi kommer til himmelen, sa hun. Der snakker jeg på alle norsk, sa hun. Så sa jeg, sorry, sa jeg, det blir nok ikke det. Men det blir ingen språkvansker i himmelen. Derfor vil jeg si til deg, det er en himmel å vinne. Sørg for at du får billetten og har billetten i orden. Vi er på hjemvei. Se, jeg gjør alle ting nye. En himmel som venter. Vet du hva? I den nye himmel og på den nye jord blir alt fullkomment. Det blir en fullkommen salighet. Det blir en fullkommen trygghet. Det blir en fullkommen herlighet. På oss blir det et nytt navn. I oss blir det en ny sang. Omkring oss et nytt Jerusalem. Under oss en ny jord. Over oss en ny himmel. Foran oss stadig nye åpenbaringer av den guddommelige kjærlighet som aldri tar slutt. Halleluja. For en framtid. Derfor er vi gjenfødt til et levende håp som ikke dør. Og så vil jeg til slutt minne deg om det. I en verslig avis her om dagen så viste de det bildet. En kvinne som døde. Hun var 68 år, 68 år. Hun var til rutinemessig kontroll hos kardiolog. Så fikk hun et blodtrykk som plutselig skjøt opp i 234 over 130.
Og så stoppet hjertet hennes, og så erklærte de hun var klinisk død i 11 minutter. Legene kjempet for å gjenopplive henne. Mannen hennes sto hjelpeløs i hjørnet og så på, og selv så hun seg sveve i rommet, hvordan hun så personalet som arbeidet. Men hun følte en ro som hun aldri hadde kjent før. Plutselig så hørte hun himmelsk musikk, hun lukta blomster, og før hun våknet opp så var hun overbevist hun var i himmelen. Hun så trær og gress, alt rundt seg som beveget seg i takt med musikken hun hørte. Hun kjente igjen foreldrene sine. Hun kjente igjen søstre som var død for noen år siden. Alle stod der friske, uten briller, unge, fylt av glede. Og så plutselig så tar opplevelsen en mørk vending. For Gud tar hun med, og så viser han fortapelsen. Hun så mørke, hun så ild, hun hørte skrik. Lukten av råtten kjøtt traff henne, og hun forstod det var en advarsel. Her vil de ende opp, kom røsten. Og så våknet hun med smerte i kroppen, og så kjente hun et viktig oppdrag som Gud talte til henne. Forkynn og advart folk mot dette pinens sted. Det er en himmel å vinne, det er en fortapelse å unnfly. Amen. Til slutt. En familie jeg ofte bodde hos da jeg var på reise. De hadde en sønn. Og denne sønnen han hadde vært med på bedehuset, og så ble han borte. Og gikk sine egne veier. Og det som skjedde var det at en kveld så kom han hjem, og far satt oppe. Han gjorde ofte det, og satt med Bibelen og las og ba for gutten sin. Og denne kvelden så kommer gutten hjem, og hadde drukket og var full. Og så ser han far sitte der, og så kikker han på far, og så sier han, «Pappa», sa han, og snøvlet, «Hva vil du si hvis du ikke får se meg i himmelen?» sa han. Hva ville du ha sagt? Da kikket far på sønnen sin, og så fikk han direkte ordene, «Da blir du for meg som jeg aldri har hatt deg.» Med det snudde sønnen og gikk på rommet. Den natten sov han dårlig. Han gikk og malte hele uka på jobben. «Da blir du som jeg aldri har hatt deg.» Jeg glemmer ikke, dette var lørdag kveld. Vi fortsatte møtene. Neste lørdag så sitter han på siste benk. Når musikken sang, og jeg inviterte den lørdag kvelden, den første som reiste seg opp og gikk med et faste skritt og bøyde seg på første brad, det var John. Gud hadde etterjaget han. Mor og fars bønner ble hørt, og han ble berget for himmelen. Og han har siden vært en ivrig leder i ungdomsarbeidet og videre i menigheten på det stedet. Hør, jeg tror på en bønnebarns vekkelse før Jesus kommer igjen. Det er tid til å se at mennesker søker han. Jesus kommer snart igjen. Det er ikke tid til å sove. Derfor vil jeg si til deg, søk Jesus i kveld. Vi takker deg, Herre. Du er full av nåde. Du er på leiting. Og vi ber, Herre, at du vil i denne kveldsstund mane mennesker til å ta og få sin sak i orden med deg. Vi kjenner nød, Herre, når det gjelder de mange som enda ikke har møtt deg. Men du står der full av nåde. Du står der med en åpen favn. Og du står der full av nåde og tilgivelse. Og vi ber frimodig i kveld, Herre, igjen la en gjennomgripende vekkelse rulle over Færøyene. Berør hver eneste øy med evangelisk kraft.
La det bli en tid, Herre, hvor vi får se mange vende seg til deg, hvor bønnebarna kommer, hvor frafallene kommer, hvor du igjen fyller kirker og bedehus og menigheter med søkende mennesker. Men vi erkjenner i kveld, Herre, det skjer ikke ved menneskelige anstrengelser, men det skjer ved din gode, hellige ånd. Tal til mennesker. Rør ved mennesker. Bruk du hva du vil, og hvem du vil, og når du vil. Men vi trenger at Færøyene får møte deg og bli frelst. Amen. Amen. Vil musikkvennene komme fram? Når de nå gjør seg klar, så går vi inn i avslutningsminuttene. Og så vet du med deg selv, er du kommet hit på dette kveldsmøtet og vet, er ingen personlig kristen. Jesus står der med en åpen favn og sier, kom, alt er ferdig. Er du med oss og vet med deg selv, jeg har levd likegyldig og sløvt. Ja, hvor godt det er da å kjenne hos Jesus er det en ny start. Han knekker ikke et knekket rør. Han blåser ikke ut et lys som bare ryker. Han tenner både brannen og gløden på ny igjen. Vil du slippe han til i livet ditt? Gud velsigne deg. Skal vi reise oss opp, så synger våre venner, og så er du velkommen til å søke fram. Nå lar vi det være innbydelsen i kveld, og så lar vi den enkelte. Nå er avgjørelsen, den er din. Søk Jesus, vend deg til han. Han står der full av nåde og full av sannhet. Så synger vi med når våre venner her synger.